Det jeg synes er unikt med det, det er jo at vi er et veldig sånn flerkulturelt samfunn, og det har du forstått alltid vært. Nei, unikt og unikt. Altså, jeg er her fra plassen her, født og oppvokst her. Så jeg har mye av mitt her, for eksempel utmerket og muligheten til jakt. Ja, Kirkenes har jo faktisk, hvis jeg ikke husker før, 40-50 forskjellige organisasjoner som man kan være medlem av, så man trenger ikke å kjede seg. Folket. Ja, folket er det beste med å bo i Kirkenes. Vi har alt det vi egentlig trenger å ha i nærkes. Bare spektakel, hvert år. Man vet aldri hva som kommer, og det er alltid spennende å følge med. Været. Vi har ordentlig vinter, for å si det sånn. Det er 20 år siden jeg flyttet herifra, fra Bugnestad, og angrer ikke på at jeg flyttet tilbake hit. Det gjør jeg ikke. Det må nok være kompetansen vi sitter på i Kirkenes, som er helt fantastisk, og området med nærheten til grensen. Oppe i Pasvik er det veldig fint. Der er det alltid fint. Det er bare gode minner i Pasvik. Ungene trives, og jeg trives, og så alt er egentlig helt perfekt. Da håper jeg egentlig at vi snart har en jernbane på plass, en fantastisk havn, og at vi kanskje blir 12 000 innbyggere. Det hadde vært kjempekult. Jeg ser lys på fremtiden. Ja. Kanskje vi har fått litt utdanning til byen, så kanskje ungdommen også velger å komme tilbake. Jeg tenker at hvis Sydvaranger åpner, så hadde jo det vært genialt. Jeg har jo selv sett jobb der, så, men vi får nå se hvordan det går. Vi har ikke så mange arbeidsplasser. Det går i reiselivsbedrift, vi har Kimek og litt småbedrifter. Så SBU ønsker det var mer bedriftsutvikling her i Sør-Varanger. Utviklingen i verden tilsier jo at vi kanskje er gunstig plassert. Vi blir en midthub mellom øst og vest. Og så håper jeg jo det at myndighetene også kan se på de mulighetene som ligger. Ikke bare at det blir festtale, for det har det vært mange av opp gjennom årene. Fremtiden for Blom. Det er vanskelig å spå om fremtiden, og det er jo dessverre veldig mange tomme lokaler her. Og det er butikker som går konk. Så jeg håper jo det tar seg opp.